Da Håkon den 5. Magnussen bygde Akershus for over 600 år siden, hørte det et kapell til borgen på Akersneset. Det skal ha ligget omtrent der Romerikstårnet nå er, tårnet med den berømte klokka Liberty Bell som norske kvinner i Amerika har skjenket. 200 år senere ble Akershus slottskirke bygd, og fra 1742 hadde kirken omtrent det utseende som den i dag har fått igjen ved restaureringen. Troen er symbolet for denne trefiguren. På den andre siden finner vi overflødigheten. Tavlen og prekestolen, som hørte med i det utstyret kirken fikk ved nyinnredningen i 1742, er laget i København. Kongelosjen oppe på langveggen minner oss om at vi er i en slottskirke. I krypten står denne vakre smijernsporten ved inngangen til det kongelige mausoleum. Mausoleet er arkitekt Arnstein Arnebergs verk og ble tatt i bruk i 1949 da dronning Mauds marmorsarkofag ble anbrakt der. Her hviler også kronprinsesse Märtha. Henrik Sørensen har dekorert hvelvet over dronning Mauds sarkofag. Vår Frelsers kirke, eller Oslo Domkirke, er over 250 år, men ble nesten helt ombygd for vel 100 år siden. Fra Oslos gamle domkirke, Sankt Hallvardskatedralen, har kirken fått bildesteinen fra år 1100, mennesket i kamp mot onde makter. Dagfinn Wernskjolds bronsedører er av ny dato. Feltene i dørene har motiver fra Bjergprekenen. Velvdekorasjonene tok det Hugo Laus mor 14 år å lage. Kirkens orgel er også temmelig nytt. Det er landets nest største med sine 104 stemmer, 276 tangenter og 6300 klangenheter. Men det gamle orgelprosjektet fra 1720-årene er bevart med sin fine og sin sirlige ornamentikk. Kongestolen har sin opprinnelige plassering i kirken. Og prekestolen er slik som ved kirkeinnvielsen for 250 år siden. Det var den første sylinderformete prekestol her i landet. Alteret ble laget samtidig med prekestolen og av samme ukjente mester. Vi vet bare at han var hollender. Løvkransene rundt søylene og akantusornamentikken i sidevingene på alteret har sammen med utsmykkingen av prekestolen skapt en egen stil i vår kirkekunst. Domkirken er hovedstadens representasjonskirke. Den er også blitt representativ for norsk monumentalkunst. Ære være Gud i det høyeste, står det rundt solsenteret oppe i hvelvet. Solen som er alltings opphav og som gir evig liv. Et fransk glassmaleri av Sankt Jakob fra det 1500-året pryder vår Frelsers kapell. Kapellet ble reist som tilbygg til domkirken for 5 år siden. Sølvskulpturen på alteret er laget av italieneren Arrigo Minerbi, L'ultima cena, det siste måltid. Hospitalskirken i Gamlebyen er snart 160 år gammel. Men eldst av alle er kirken oppe i Akersbakken, gamle Aker kirke. Den skriver seg helt fra år 1100 og er Oslos eneste middelalderkirke. I over 100 år eide 4 akersbønder kirken da staten solgte den under en pengeknipe. Kirken forfalt, og da Aker kommune overtok den i midten av det forrige 100-året, besluttet kommunestyret å rive den. Vedtaket skapte stor forbitrelse og offentlige pengeinnsamlinger, og i 11. time kjøpte så Kristiania kommunekirken i 1852. Den monumentale, romanske kirken har krevd store restaureringsarbeider. På haugen rett opp for Arne Garborgs plass ligger flere kirker. En av dem er blitt litt av et landemerke for hovedstaden. Her er Trefoldighetskirken med Deichmanske bibliotek til høyre og den katolske kirken til venstre. Og landemerket, den irrgrønne kobberkuppelen. Emanuel Vigeland, som har smykket så mange Oslo-kirker, har laget denne lysekronen.
Som Trefoldighetskirken hører også Grønland kirke med i en rekke nye kirker som ble bygd i siste halvpart av det forrige hundreåret. Det samme gjør Kampen kirke. Ved Birkelund ble Paulus kirke reist. Sagene kirke hører også til perioden. Gråbeinsletta var navnet på det området der kirken og parken nå ligger. På Kalvehøven under Ullevål gård ble Vestre Aker kirke bygd. Veien var lang hit, og det var alminnelig med hesteskyss. I Uranienborgskogen fikk en ny kirke grunn i 1880-årene. Den fikk korgitter etter gammel luthersk skikk. Interiørmessig skiller Uranienborg seg også ut ved altertavlen i mosaikk laget av Emanuel Vigeland. Bloddråpene som faller symboliserer livsens flod. Grå Idefjordsgranitt og kleberstein er byggematerialene i Vålerengen kirke, som hører til på denne siden av sekelskiftet, i likhet med Fageborg. Prestenes kirke, både til den og til Fageborg, hører det åpne andaktskapeller. Markus kirke glir nesten helt i ett med husrekkene under Sankthanshaugen. Den er bygd så sent som i 1927. I de siste årene er det vokst fram en rekke småkirker i Oslo. Ila småkirke er moderne i arkitekturen og har både hobbyrom og barnehage. Vaterland er eldst av Oslos småkirker. Kirkebygningen står nå for fall på grunn av sanering i dette gamle strøket. Byens ekspansjon har krevd egne menigheter rundt bysenteret. Grefsen kirke og Ris ligger i åshellingene med vakker natur helt fram til kirkemurene. De tre klokkene i tårnet på Ris har velklang også i navnet. Det er Sankt Olavus etter Olav den Hellige, Sankt Martinus etter Luther, og Glad, som var klokken nordmennene hørte under slaget på Lyrskog Hede. Ullern kirke ligger også høyt og fritt. Den vel 50 år gamle kirken er bygd som korskirke i romansk stil. Jesus i Getsemane. Kristi himmelfart er motivet for Eilif Petersens vakre veggmaleri i apsis, den runde avslutningen av koret. En bysantinsk baldakin hvelver seg over alteret, støttet av fire søyler i italiensk marmor. Kirkekunsten kan gi oss evige skjønnhetsverdier om vi bare verner om dem.